av Grønlihalsen. Her sitter Louise og George. Vi er på 587 meters høyde, på utsiktsrett og Vega. Og jeg skal nå til i 360 grader rundt, men her er veldig mye vind oppå her. Så jeg kommer ikke til å se noe når jeg snur meg, for da er det bare... Der var vi rundt.